I dag tidlig når jeg vakna en gang, jeg skulle kjemme håret mitt en gang, så røk speilet en gang. Og da måtte jeg nå på butikken en gang, og så ha med et nytt speil en gang, og gikk jeg inn i en møbelbutikk da. Jeg skal ha et speil en gang, sa jeg. Vi har ikke mat her, jeg sa han bak disken en gang. Ja, men jeg skal ikke ha mat en gang, jeg skal ha et speil en gang, sa jeg en gang. Ja, men vi har ikke et speil en gang her, jeg sa han en gang. Ja, men jeg har ikke bedt om noe speil en gang. Men jeg skal ha et speil en gang. Ja, men da har du kommet på feil plass, jeg sa han jeg. Ja, men du forstår ikke hva jeg mener, sa jeg. Ja, men du feir ikke mat her, jeg. Ja, men jeg har ikke bedt om mat, jeg, sa jeg. Jeg skal ha et speil, jeg. Jeg har ikke sagt at jeg skal ha et speil, jeg. Men et speil, jeg. Så stod han bare der og styrte ut i luften. Hvis det liksom gikk hånd, skulle jeg si. Ja, men du har jo et speil, jeg, der, jeg, sa jeg. Ja, men dette dere, sa han. Ja, ja, så bare tok den ned da. Og kastet noen penger på disken til han, jeg. Så nå har jeg noen speil, jeg. Faen, jeg.